vattnet. Ja. Du er jo ikke svelvikutt opprinnelig, du? Jeg er ihuga bergenser. Ja, men... Selv om jeg skjuler det godt. Du har skjult det veldig godt. Jipp. Ja, ja, ja. Og så havna du på Østlandet. Ja. Faren min fikk jobb på Adax. Og da fulgte hele familien med, slik det var i gamle dager. Ja. Så da kom vi til Svelvik i 1970. Ja. Så begynte jeg å avisa i 72. Og så skjønte jeg å komme meg ut av heten Svelviks tidene den gangen også. Ja. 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 Hvem er du overtok etter? På, nei, jeg overtok jo ikke, men jeg samarbeidet med Pål Stensås. Pål Stensås, ja. Tidligere, eller han kom fra gjengangeren. Ja. Endte opp som sjefsredaktør i Aftenposten Aften. Såpass, ja. Hadde Tromsø som siste avis. Ja. Og ble min svoger. Og så, såpass, ja. Ja, ja, ja. Så det var tett samarbeid. Ja, det skjønner jeg. Ja. Men... Det var lang fartstid i Sveriges. Jeg ble nøyaktig 45 år, omtrent på dagen. Ja. Jeg snakket litt med folk. Du er en institusjon. Nei, jeg håper ikke det. Jo. Daglig har vært innlagt. Nei, det er mange som husker det. Ja, det setter jeg pris på. Ja. Det var den gangen avis var avis. Ja. Hvor du kunne kose deg med enspalter og tospalter og sitte og drikke kaffe og sånn, det kan du ikke da. Nei, nå ser jeg på Svelvikposten. Jeg bruker 2 minutter på å bla meg gjennom. Ja. Ja. Da lurer jeg på hva de driver med. Og du vet, det jobbes elektronisk. Du skal forbi den annonsen og den annonsen og den annonsen. Mm. Og egentlig så kan du lese på toppen, og så kan du lese i bånd hva som egentlig er essensen i det. Ja, ja. Det kunne du ikke før. Nei. Vi jobbet på en litt annen måte. Nemlig. Ja, ja. Men det verste er jo at det finnes jo nesten ikke annonser heller. Nei, nei. Altså, nå blar jeg, på grunn av alderen da, ja. Nå blar jeg over på neste side for å se på dødsannonser. Ja, du står ikke der i dag heller. Nei. Ja. Ja. Nei, huffa meg. Ja. Ja, men det er sånn det er. Ja. Det er sånn det er. Ja, og den dagen... Det er jo god nyhet, da. Når ikke navnet ditt kommer opp. Ja, ja det er den beste nyheten. Ja, det er jo det. Det er jo det. Ja. Men du har vært igjennom veldig mye forskjellige saker her i Svelvik kommune. Du har jo heldigvis kanskje slippet å ha den overgangen til Drammen. Men du har jo merket samarbeidet hele veien og hvordan det har vært den der. Hva følte du var fordelen med å være Svelvik alene? Vanskelig spørsmål. Altså, det var jo det at du kommer så tett på. Ja. Altså, det er naboen din, det er onkeren din. Ja, ja. Altså, ja. Det er livet. Ikke, når en journalist fra Drammens Tidende kommer ut til Svelvik, så er de på landsbygda. Ja, hvem er det? Altså, jeg bor bare tullinger. Ja, ja. Men takk, vi er ikke tegner opp å være tullinger. Ja, ja, ja. Ja. Nei, nærhet, det er det viktigste. Det er nærhet, ja. Ja. Ja, ja. Ja. Er det noen refleksjoner du har tilbake fra da du, kan du huske når du startet i avisa her, som vestlending? Ja, visst. Ja. Jeg kan huske det som det var i dag. Da pratet du mer i bergens dialekt også? Ja. Ja. Jeg endte opp i lokalavisa, fordi jeg var inne for å klage den drittavisen av Svelvikstid. Ja, med Pål Stensås, svogeren. Ja. Som sjef. Ja. Han hadde ikke noe ungdomsstoff. Nei. Og jeg drev skoleavisen på ungdomsskolen. Ja. EMO. Ja. Og var inne og klaget. Så fikk jeg klar beskjed. Skriv det, sier jeg, for faen. Ja. Kom med deg. Ja. Det trykker det. Ja. Og da var du i gang? Da var jeg i gang. Ja. Så fint da. Ja. 3 uker senere, da var det skoleferie, og da begynte jeg fast i avisen. I svart-hvit-tiden? Yes, ja, det var ikke noe farve, nei. Nei, nei, nei. Og da måtte du i mørkerom? Da var det mørkerom. Ja. Det var det lille te-kjøkkenet på bakrommet i Storgata 94. Der, ja. Der var det sånn at du kunne nesten få det
helt mørkt. Helt mørkt. Og store med vask, med ban og kaffetrakter og kjemikalier. Ja. Vi vel glad at vi ferdig med den svarte tida. Ja, ja. Du kjenner kjemikalielukta enda av både fiks og stoppeband og det sånt. Nei, men jeg, altså, jeg savner det jo. Ja, det en annen ting. Ja, men jeg ville ikke hatt det. Det var jo ikke sunt. Var jeg sunt da? Jeg var sunt, ja. Det finnes det som er verre her. Ja. Men hvis du tenker litt på saker, så du har hatt gode saker, og du har hatt litt vonde saker. Hvis du går litt tidlig tilbake her. Du husker flystyrten med de pilotene? Ja. Jeg var der oppe også. Ja. Ja. Det vel noe av det verste vi kan være borte i. Ja. Ja. Men altså, en eller annen grunn har jeg klart å få skyve. Jeg også. Fordi at du kan ikke gå og tenke på det. Nei, jeg har også gjort det. Ja. Ja. Så altså, den erindringen har jeg ikke lenger. Nei. Jeg husker bare den der jævla bakken som vi klatret oppover på for å komme opp dit. Ja. Ja, ja. Da var jeg litt sprekere etter meg, så det var du også. Yep. Ja. Jeg var sammen med Maudal oppover, husker jeg. Ok. Ja. Men det har jo vært gode og dårlige saker som kanskje har brent seg litt mer inn på minnet ditt også. Ja, det personsakene. Ja. Det at du sitter og prater med en, ja. Som du og jeg gjør nå, ja. Det den som sitter. Ja. Ja. Og derfor har jeg lært så mye om livet. Ja. Altså, herregud, jeg har surfa, jeg. Ja. På en sånn skinne av vellyst og vel... Ja, altså... Ja, jeg skjønner hva du mener. Ja. Altså, folk hadde det jævlig før, for å si det rett ut. De hadde nok det. Ja. Hvilket år begynte du her, husker du, cirka? 72. I 72, ja. Ja. Da hadde vel kanskje de fleste fått innlagt do rundt omkring. Men det går ikke så langt tilbake før du var ute do rundt her, eller? Jeg har selv opplevd det her. Ja, jeg også. Vi går i Bergen uten do. Ja, og vi krasjet litt på avispapiret før å... Nei, uten meg. Jo da, men vi har vært igjennom det. Ja. Og det litt viktig. Ja, altså, for vår egen historie. Og så hadde vi vasken på kjøkkenet, så det var den korteste veien. Det, og så... Nemlig. Ja, og det var vel overalt. Jeg tror det. Ja, for aldri. Ja. Der er det også blitt en del bedre. Du ser Svelvik i dag. Opplevde du Strøm kommune? Eller var alt i Sverige? Nei, det var over. Det var over, ja. Ja, det var sammentrådt. Ja. Men du opplevde kanskje Strøm gamlehjem? Ja. Ja. Søsteren min jobbet på gamlehjemmet. Ja. Når jeg er nattevakt, så var jeg på besøk hos henne for å få en kaffekopp. Ja. Og det var ikke helt verdig, gitt. Nei, men jeg husker Åse Knem sa til meg at de hadde det bra ute på gamlehjemmet, sa hun. Ja, altså alternativet. Det var jo andre tider, og det var en annen standard rundt omkring. Ja. Men jeg ser det gamlehjemmet i dag. Det forfaller der ute. Ja. Nei, sammenslåingen med Drammen, den er jeg lei meg for. Ja. Du er det? Ja. Ja. Det var en real tabbe. Ja. Ja. Men, jeg vet jo ikke hva som ville skjedd meg, så var det jo ikke uansett da. Men... Jeg hører jo de på skolen sier at dette er bra, sier de. For nå har de tatt fatt i vedlikeholdsarbeidet på skolen. Ok. Ja, men det er jo positivt da. Det drøpte gjennom tak og litt sånn forskjellig. Ja. Så, men... Nå har jo denne diskusjonen med maten kommet opp, og sykehjemmet lager mat. Så vi håper at det ikke skjer. Ja. For maten i Svelvik på sykehjemmet, den er bra. Ja, den er bra. Ja. Naboen min, hun kjørte mat nå i 4-5 år. Ja. Da fikk jeg, hvis noen ikke var hjemme. Ja. Så kunne jeg få en liten rest. Ja. Det smakte godt. Ja, det gjør det. Ja. Men du er ikke rundt på pensjonistforeningen og...
Rullatoren ville ikke gå så langt. Nei, altså, det Nei. Nei, jeg endte opp med å sitte her, jeg, alene. Du ikke noen offentlig person lenger. For du Nei. Var jo, du var jo nesten det når du var i avisa, vet du. Ja, altså, og det... Jeg savner det jo, men på den andre siden så savner jeg det ikke. Nei. Du vet, det ble for mye. Ja, du har resignert. Nei, ikke resignert. Nei, det har jeg ikke. Du har ikke det? Nei, jeg tenkte på journalist... Ja, altså, det, gitt, det var en periode i livet. Ja. 45 ja. år. Ja. Det nok. Ja. Det ikke sånn at når du hører sirenene gå forbi, at du... Fader. Jo da. Det ligger i kroppen, ja. Ja, ja. Ja, kjær. Ja. Eller helikopteret går lavt over. Ja, nemlig. Da er jeg borte i vinduet på 2 sekunder. Du det du også? Ja, oh, ja. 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 Men det blir sånn. Ja, ja for all del. Det ligger i års, det. Ja. Ja, heldigvis. Ja, noen vil jo være tragisk. Ja, ja det vil jo det. Ja. Ja. Men tenk litt tilbake på saker som du har vært igjennom da, som du kunne tenke deg også å fortelle litt om. Nå tar du meg på senga. Ja, men du vet, det er jo så mye. Jeg vet jo det, etter alle de årene. Du har jo hatt smånotiser og småstoff, og det har jo fulgt. Det kan være fra båtpussen i havna til... Fiske til et eller annet sånt småtteri, og det har alltid vært godt stoff. Altid vært godt stoff. Ja, ja, ja. Ja, ja. Som nå borte. For nå det halvsider og helsider om alt. To sider. To, helst to Uten sider. Uten mellomtitler. Ja. Herregud. Ja. Ja. Men jeg spurte en av de som jobbet i avisa. De har ikke noe mal til å legge inn småstoffer. Har de? Nei. Nei, det går ikke, det. Kjære min. Ja. Ja. Det og det den elektroniske delen, ikke avisdelen. Ja. For dette er jo laget i ett system, dette her. Ja. Så jeg spurte redaktøren om det var muligheter. For det godt stoff, sa jeg den. Ja. Jeg vet det sånn, men vi har ikke, teknikken klarer ikke. Nei. Det blir som en, altså VG... De har jo til og med 2 sider ja. Med småstoff. Ja, ja, ja. De har skjønt det, altså Norges ja. Mest vellykka avisportrett. Ja. Ja. Og så står Svartvik-posten uten, nei, huffa meg. Ja, avisen har forandret seg. Du husker Aftenposten, hvilken del vil du ha? Ja. Ja, ikke sant? Det kommer gjerne 3-4 deler. Nemlig. Ja. 5 på det beste. Ja, ja. Åh. Oh. Og kveldsutgaven hvor folk som hadde noen som var ute sjøs kunne se sjømannslistene også, mm. og se der. Ja. Og pengelotteri som kom ja. Med de 3 siste sifrene. Kanskje man vinner noen kroner. Ja. Men det er borte. Ja. Ja. Når du var i avisen, hadde du noen ansatte med deg? Ja, det hadde jeg. Altid en ekstra journalist. Ja. Eller freelancer, da. Ja, ja. Du fikk vel noen bilder av Omdal, da? Ja. Ja, ja. Til det plagsomme. Ja, men han var flink til å fotografere. Visste du han det? Ja. Det var et av de siste bildene her. Kulturprisen min. Se der, ja. Så bra. Og du var flink. Altså, han var sånt, altså... Ga en personlig hilsen til de han fotograferte. Det er utrolig, vet du. Det er helt utrolig. Ja. Ja. Og der har jeg mye å lære, for jeg har ikke tatt vare på noe. Jeg har svart litt hjemme. Jo, jeg tok vare på ting som hørte Hurum til. Ja. Og det er lagt digitalisert og lagt ut på Facebook-siden. Så her, ja. Men datte ut bak i rammen plutselig en dag, så Nei, hadde jeg ikke sett det engang. Ja. Artig å se. Yep. Blitt av skjegga? Det kommer etter noen dager. Det verste jeg gjør, det er å barbere meg. Ja, det er det. Ja. Hater det. Altid hater det. Og du har gjort det, ja. Ja, ja. Tenk litt tilbake da, på... Ja, jeg prøvde å tenke, men jeg... Ja, jeg er god til, vi kan...
var Sverigesposten der han nå, når du var i avisa, eller var han på den andre siden av gata, rett over for blomsterhandleren? Nei, da var jeg i gamle banklokalet, fortsatt. Ja. Ja, det gamle banklokalet, det der. Ja, visste vi det. Ja, det visste ikke jeg. Det mange penger som gått imellom. Ja, det skjønner jeg. Ja. Derfor fikk vi tidligere kontorsjef i Sparebanken som styreformann. Oh, ja. Satt i 20 år. Så bra. Mm. Men det var den gangen avisa var, hva skal jeg si, det var en hjørnesten på hvert sted. Nei, vet du hva? Det var gamle Sverigesposten under eiebrødrene. Ja vel. Det var, altså da, de står som en sånn lysende fakkel i norsk presseverden. Mener du det? Ja. Ja vel. Helt utrolig. Ja vel. Erik Eier, han ja. Snuste frem stoff som ikke fantes til og med nå. Ja. Det var helt unikt. Ja, det har gått i agurktida det da. Ja. Ja. Nei, han... Mener du det? Ja, det var mitt forbilde i alle år. Så flott. Og da Ragnvald Eier, etter at vi startet Svelvik Nytt, ja. Som folkeaksjeselskap, ja. Kom og ga oss Svelvik-postnavnet. Ja. Fy faen. Det, ja. Jeg har ikke vært stoltere i hele mitt liv, noensinne. Nei, så flott. Det var helt enormt. Så flott. Det ja. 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 Nei, det var... Da fikk du endelig betalt for det du har gjort. Ja. Ja. Så det var ja, det eventyrlig. For det har jo noe med, som journalist, så er det godt å kunne høste anerkjennelse når du er ute. Det er det. Ja, ja, ja. Ja. For du skal jo ikke gjøre stedet dårligere. Du skal pisse på det. Og så skal du speile det. Ja. Ikke sant? Nei, altså du skal være patriot også. Du må jo det. For, altså, ellers så går det ikke. Ja. Og folk, de gjennomskuer deg hvis du prøver å gjøre deg til noe annet. Det er helt klart, ja. Ja. Huffa meg. Ja. Men som vestlending og bergenser, du trives i Sverigevik. Oh, ja, takk. Ja. Jeg ville ikke bytte deg. Nei, du ville ikke det. Nei, nei. Men jeg på Facebook og liker alle bilder fra Bergen hver dag. Du er der? Jep. Du er der. Så den unner jeg meg. Det er jo sånn som jeg er på mål mot Moss. Ja. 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 Det er jo spesielt den gamle bydelen som noen legger ut. Kjære, selvsagt. Ja. Torv og bolig. Ja. Her kan du se hvordan jeg sitter og liker Nordnes bataljon. Bildet av fatteren som sjefen. Ja. Ja, for dere hadde det, ja. Ja, takk. Med trommerslagerne og yeah, det. Yeah. Ja. Er det faren din? Jep. Ja, ja. Jeg fant at her under den... Jeg begynte å rydde. Ja. Nå skal jeg tømme ut alt som skal bort før vi skal dra en eller annen gang. Se her, ja. Her har vi... Er det å kalle disse her som går i... Rævedeltere. At det var... Rævedeltere. Rævedeltere, ja. Ja, bilder etter. Ja, ja. Nordås bataljon. Nordnes, ja. Ja, jeg ser det. Ja. Det er flere bataljoner i Bergen, men ja. Nordnes er den beste. Ja, ja, det var der du kom fra. Jep. Ja, vi har alle våre særegenheter. Yes, ja. Men jeg ser at... Jeg må få lov til å dra frem litt. Du har stående her. Du har kulturprisen, du. Ja. Og den fikk du allerede i 92? Ja, det fikk du vel kanskje det, ja. Ja, ja. Ja. Det betyr at man satt pris på det, det. Får vel håpe det, da. Ja, helt sikkert. Men det hyggeligste var at du fulgte med litt penger. Ja, og ja. Og da hadde jeg akkurat 2 nyfødte barn. Åja. Så de gikk med til sengeklær til barna. Det feiret vi kulturprisen med. Ja, så flott. Nå hadde du mer stående her, du. Nå graver jeg litt i tingene dine her. Ja. Medalje for lang og tro til eneste. Ja. 45 år. Yep. Sverigesposten. Ja. Og det kaller jeg, du sier at du er ikke noen institusjon. Du blir nok det for når andre ser på dette her. Ja, ja. Ja, ja. Du gjør nok det. Selv om du ikke tenker den veien, for du har gjort jobben din. Og, nemlig. Ja, ja, ja. Det er ikke noe annet enn jobb. Eller, jo, det er jo det. Ja, altså, det kom feil ut.
jobben det var livet mitt. Det ja. Så enkelt. Det blir, jeg vil gå så langt og si at det et lite kall. Ja, jeg synes det. Ja. Ja, for du velger, du velger bort mye fritid. Hvis du gjør en del. Ja, du gjør det. Men de siste årene fikk jeg mye fritid av en eller annen grunn, så jeg begynte som jobb på Gyllene Anker. På? Gyllene Anker, kokk. Åja, oh, du er glad i å lage mat. Åja. Oh, ja vel. Men det jeg har forfalt her hjemme, ja. Det er en nada. Det er en brødskive i... Ja, ja, ja. Men på restauranten, det var, ja. Det var jeg glittret. Var det Drammen? Nei, Svelvik. Gyllene Anker? Ja. Åja, oh, hvor var det han? Silensia. Vågeren min drev den. Ankeret? Det er nede i Lier nå, eller? Ja. Eller det er Dreggen? Dreggen. Det er Dreggen der? Ja. Åja. Oh, sten ja. Kjøpte av ja. Lisbeth Friberg. Ja, så han, i stedet for Gyllene Anker så ble det Dregg, ja. Ja. ja, jeg tar den nå. Han syntes det var litt for stort. ja. Ja da, ja, så du har stått bak og kokkelert litt der nede. Ja da. Ja. Var moro. Ja. Det var vel 3 år jeg satt her hjemme det. Ja. Akkurat, ja. Det var en annen side av Dag Våtene, det. Ja, men så, det var en sånn side jeg trengte. Ja. For du, gjør, altså, du måtte gjøre noe fysisk, ja. I stedet for å sitte og ja. Klippe det på ja. Skrivmaskinen. Ja, ja. Så det var moro. Men når du begynte, så var det ikke noe data. Nei takk, du, det var ikke det. Og da var det jo, måtte du jo sette ja. Med bly. Vi fikk bly. Kjøpt noen gamle, nei, bly har jeg vært bevart for. Åja. Vi kjøpte noen gamle modeller fra USA, krigens dager. Åh? Noe skrivmaskinslignende som gikk på teip. Åja. Hodete. Ja, og så gikk det inn i fotosetter. Ja vel. Så det var veldig moderne, ja. Sånn 40 år etter krigen. Og så fikk du etter hvert elektrisk skrivmaskin. Åja. Det var en ny verden. Det var utrolig. Ja, ja. Og da var du vekk fra stensildelen. Ja. Ja. For du har jo vært igjennom den nå. Ja da. Ja. Og fikk kopieringsmaskin. Ja, det var stort. Det var jo det. Ja, kjære vene. Det var det. For før måtte du sitte og skrive av. Ja. Sånn, på ja. Hånd. Der, vi fant. Ja. At vi orket. Ja, men... Vi visste jo ikke bedre. Men du gikk inn i dataalderen du også? Ja. Med stor grønn skjerm foran deg? ja. Aldri vært glad i data. Har du ikke det? Nei. Nei. Jeg har aldri tent på det sånn. Det er ikke noe som... Det er arbeidsselskap. Ja. Kort og greit. Ja. Ikke noe mer. Den dataen, det bruker jeg ja, for å gå inn i banken. Ja. Ja. Og det er det jeg bruker det til. Ja, så har du telefon eller ja, iPad som du sitter og leser nyheter og det. Ja. Ja. Det er jo litt lettvint i dag. Ja, for all del. Ja. Har du papiraviser den der, eller? Ja, jeg får den gratis. Ja, du. Derfor ja, ja. Har jeg den. ja, ja, ja. Ja. Ja, for du har jo lest alt på forhånd. Ja. Stort sett. Du får det elektroniske ting. Ja, nemlig. Ja, ja. Ja, nei, verden har gått bedre på godt og vondt. Ja, men jeg liker nettavisene. Ja. De er up and go veldig kjapt. Ja. Og der får du med deg ting. Og det som er fint er at når ting skjer, så er det jo bare et øyeblikk etterpå, så står det ja. På trykk, ja, på, trykk på dataen. Ja, nemlig. Nettavisen. Det er helt utrolig. Ja, det er jo det. Ja. Jeg husker... Ferja gikk i Ramstad, så gikk jeg opp med dronene, ringte VG, har operatørlisensen? Ja, det har jeg, det har jeg oppgav den. Send bilder, og det var 5 minutter etterpå, så var det ja. Lagt ut. Mm. Ja. Ja. De er nøye på det, du skal ha papir i orden. Ja, altså, det er jo... oppfatter alltid VG som sånn litt useriøst. Det var det til en gang. Det henger fra gammelt av, det vet du. Ja. Men i dag er dette et profesjonelt. Det er jo en ledende avis ja, i dag. Det er jo den mest ledende avisa som er, ville jeg sagt. Ja, du går ut der på Aftenposten. Ja. Oh, eller du. Ja, ja, ja. Og det er også en avis som har forfalt.
Det er vel den som har forfalt mest? Ja. Ja. Jeg husker sånn, på 70-tallet, da abonnerte jeg både på Aftenposten og Dagens Næringsliv. Ja. Det, du kunne ikke klare deg uten. Nei. Og Anna var husstand i Sverdvik, hadde jo Dagens Næringsliv til og med. Ja, ja, ja. Det var helt sykt. Tenk på det. Ja, vi drev aldri med forretning i Sverdvik. Men nei takk, dette skulle vi ha. Ja. Og i dag så, ja, jeg ser jo ikke på dem i løssalgskiosken engang. Nei, nei. Bare går forbi. Ja. Dag Vatne, yeah. Vi har vært igjennom litt av livet ditt. Litt av livet ditt. Takk skal du ha. Bare hyggelig.